Hei, og velkommen til Byggfakta Smart. Vi skal nå se på tilleggsmodulen Bedriftsanalyse, der vi kan se hvilke relasjoner og hva slags prosjekter en bedrift har. Når du har logget inn i Byggfakta Smart, så kan det være du ser på et prosjekt der det en interessant bedrift involvert, eller kanskje du har gått inn i prosjektdatabasen, alle bedrifter, og søkt opp en spesielt interessant bedrift der. Når du klikker deg så inn på denne bedriften, så får du opp en del informasjon om bedriften i toppen, blant annet orgnummer, nettside, mer informasjon, og selvfølgelig liste over prosjekter disse involvert i. På denne siden, dersom du har bedriftsanalysemodulen, finner du denne i bånd. Når du utvider denne, så får du opp noe informasjon umiddelbart og muligheten til å se nærmere på relasjoner hvor, hva, når, størrelse og prosjektdype om denne bedriften. I det første feltet, relasjoner, kan du få frem hvilke bedrifter denne aktøren knyttet mest til i forskjellige roller. Vi ser nå på et eksempel, Oslo kommune bymiljøetaten. Og vi kan da for eksempel ønske å vite hvilke prosjektledere de jobber mye med. Da går vi ned på idé- og planleggingsfasen, der vi finner prosjektledere. Så kan vi utvide denne bolken for å se alle tilknyttet samme prosjekt som Bymiljøetaten i Oslo, i rollen prosjektleder. Og da det deres nabo- og søsterselskap i samferdselsprosjekter, som har vært involvert i 6 av de samme prosjektene. Resten av listen ser ganske jevnt fordelt ut mellom diverse konsulenter. Under prosjektering så kan vi se hvilke totalentreprenører, arkitekter og rådgivende ingeniører vi jobbet mest med på akkurat samme måten. Og kan her også se at de har spesielt mange prosjekter sammen med Skåre Landskap og Kjellås AS, som kan være nyttig informasjon hvis man spesifikt interessert i å jobbe med Oslo kommune bymiljøetaten. Og under innkjøp, andre utførende roller. Dersom du i stedet ønsker å få kontroll på hva slags prosjekter denne bedriften sitter på, så har du 5 faner til her, der du kan se fordelt geografisk hvor ligger prosjektene til bedriften. Her det ingen overraskelse at de i all hovedsak er involvert i prosjekter i Oslo. Det burde være selvforklarende med tanke på navnet. Men på en annen bedrift så kan dette være mer skjult informasjon frem til du kommer til denne fanen. Du kan bruke hva for å se hvordan prosjektene deres fordelt mellom kategorier. Her de aller største grad, vei, vann og avløp. Vi finner en del uteanlegg og fritidsbygg og anlegg. Vi finner ting som idrettsparker, etc. Vi har også vært involvert i en del andre prosjektkategorier, som sannsynligvis kombinasjonsprosjekter i deres prosjektliste. På samme måte, hvordan fordeler prosjekten seg over tid? Her det selvfølgelig det som ligger frem i tid, vil nok fylles på fortløpende etter hvert som de legger flere planer, og vi får det inn i databasen. Men det kan fortsatt gi en rask indikator på utviklingen av prosjektene knyttet til denne bedriften. Størrelse. Hva slags omfang i millioner kroner det typisk i prosjektene til denne bedriften? Her ser vi mange små og mellomstore prosjekter,
De aller, aller fleste mellom 0 og 15 millioner i totalkostnad. Og til slutt er det snakk om nybygg, rehab, vedlikehold. Hva slags prosjekter er det disse er størst på? Med denne informasjonen kan du raskt få viktig informasjon og innsikt i en bedrift du ønsker å jobbe med for å forstå det helhetlige bildet bedre. Skulle du ha spørsmål til denne modulen, eller ønske hjelp, så er det bare å snakke med din kontakt på kundeservice. Men det var det hele. Lykke til!